Hei alle sammen. Håper dere har litt overskudd igjen. Vi skal altså snakke om fra min uro til vår felles innsats, som vi har funnet som en sånn felles overskrift på satsingene som vi har ansvar for hver av oss. Så må jeg si at vi har en veldig klarsynt sjef som med oss i dag, som har satt oss på samme kontor. Og det var veldig nyttig da jeg startet opp med BTI og få veldig tett kontakt med Kristin. Og sånn har vi, det har vært bidratt til at våre satsinger har blitt veldig knyttet sammen da. Det har vært nevnt i dag at mange som opplever at det kan være krevende å forholde seg til mange ulike satsinger og innsatser som vi skal utføre i kommunene eller i bydelene. Og det opplever vi også som bydel i Oslo kommune. Og så har vi blitt veldig trygge på nå at vi står fast i uro og BTI. Og så kommer det nye satsinger barnehjernevernet har vært nevnt. Vi har noe som heter på vei mot Oslohjelpe, og det er masse spennende som skjer. Men da står vi i vår bydel og så sier vi jobber med BTI og uro, og så kobler vi alt det andre på. Så det å bruke BTI som en ramme for alle satsinger i en kommune eller bydel, det har vi opplevd som veldig nyttig. Det handler om det samme, og det handler om de samme. Det er de samme barna og familiene vi skal hjelpe. Og det er de samme folka som skal utføre hjelpa. Bydel Søndre Nordstrand er en spennende bydel å jobbe i. Vi har cirka, like under 39 000 innbyggere, og det er en veldig ung bydel. En tredjedel av befolkningen er under 18 år, og det er en flerkulturelt sammensatt bydel. Og vi har cirka 70% av barnefamiliene som har en annen etnisk bakgrunn enn norsk. Jeg tenkte jeg skulle vise dere tidslinjen vår i forhold til BTI-arbeidet. Vi startet med å jobbe med BTI i 2016, og da brukte vi store deler av året til å forstå hva BTI handler om, og det driver vi fortsatt med. Og så prøvde vi å etablere en organisasjon, hvordan skal dette rigges, og BTI-undersøkelsen var det første fokuset vårt. I 2017 så gikk mye av arbeidet ut på å utvikle handlingsveiledere. Og det var jo da vi i stor grad opplevde verdien av uro. Det skal vi komme tilbake til. Og nå er vi der at vi har startet pilotering. Så vi har ikke veldig mange erfaringer fra bruken av stafettlogg og brukeres erfaringer av å få hjelp gjennom BTI. Men vi har masse erfaring i prosessen fram til der vi er i dag, med utvikling av produktene og etablering av organisasjonen og nytten av det. Og vi kan allerede, jeg tror familier i vår bydel allerede merker effekten av BTI gjennom at vi kjenner hverandre bedre, og vi tar lettere kontakt med hverandre når vi trenger litt ekstra hjelp. Ja. Ja, og nå er jo BTI kjent for dere, men hva er uro? Uro, det står for uro. Vi snakker om magefølelsen, bekymring, det er det vi snakker om. Og uro, det er en dialogisk metode for å ta opp uro og bekymring med den det gjelder så tidlig som mulig gjennom et samarbeid. Metoden, den kommer fra Finland. Den er utviklet av Esa Eriksson og Tom Erik Arnskjell på Institutt for helse og velferd på Helsingfors. I bydelen hos oss så kurser vi alle ansatte i denne metoden. Og de som kurser, de har deltatt på en treneropplæring som går over 10 dager i løpet av et år. Og de trenerne kommer fra ulike tjenester hos oss. Og all opplæring vi driver, så har vi tverrfaglige grupper. Og det gir alle tjenestene tilbakemelding om at det er veldig fint. Og det ivaretar jo også BTI-tanken, det med at vi må bli bedre på samarbeid på tvers. Hva kjennetegner urometoden? Jo, det er en systematisk metode, hvor man altså tar utgangspunkt i sin uro. Og hvis jeg har en uro, så tar jeg utgangspunkt i det min uro.
Vi tar utgangspunkt i at hver en av oss er subjektive og ser verden med våre briller. Jeg har med meg en bagasje, og ut fra det så ser jeg noe som bekymrer meg. Inn i den samtalen så prøver jeg å være så konkret som mulig. Jeg prøver å ta utgangspunkt i det jeg kan se og høre, og så kan jeg reflektere ut fra det. Jeg forbereder meg ikke på en monolog, men jeg forbereder meg på en dialog med den andre, hvor jeg prøver å gå inn i den samtalen med den andre med et åpent sinn, og tanken er at vi skal finne løsningene sammen. Når vi jobber med forskjellige ting, når vi jobber med BTI og uro, så prøver vi alltid å tenke, hvorfor gjør vi dette her? Og hvorfor jobber vi med uro i vår bydel? Jo, målet er å komme tidligere inn, før problemer blir for store. Og ved å gi de ansatte et verktøy, en sånn metode, så er tanken at den tryggheten skal få de ansatte til å gå fra urobekymring til å handle. Og på uro så snakker vi om et tidlig og åpent samarbeid. Og det betyr at man ikke skal gå bak ryggen til, men at man skal på en måte handle i åpenhet med den andre. Det ble nevnt tidligere av dere proffene, i forhold til det å bli invitert med på møter, og i hvert fall vite hva møtet skal omhandle. Og det er en viktig prinsipp i urometoden også, at man skal handle i åpenhet med den det gjelder. Og vi har store utfordringer i bydelen vår som vi må løse sammen. Og da er uro det felles språket vårt. Ja, og hvorfor trenger vi som BTI-bydel uro? Vi opplever at uro har gitt oss et felles verdigrunnlag i bydelen. Det har gitt oss en felles plattform. Et positivt menneskesyn som ligger i uro, som vi kan veie alt BTI-materialet opp mot. Det må ta opp uro tidlig med den det gjelder, så tidlig som mulig. Når vi jobber med handlingsveileder, så må vi alltid huske på det å sikre, er det sånn at det stemmer overens med uro? Har vi fått med det i veilederen vår, at her må det tas opp uro tidlig med den det gjelder? For å sikre det, så satt vi, altså kan si litt om hvordan vi jobbet med de handlingsveilederne. For vi hadde 30-40 ansatte fra mange forskjellige tjenester i bydelen som satt og jobbet i ulike grupper med handlingsveiledere. Vi startet med flere forskjellige. Alle gruppene hadde med seg en urotrener, blant annet, som hadde et spesielt oppdrag da, om å sikre urospråket og urokulturen i arbeidet. Og det gjorde at til slutt så endte vi med en felles handlingsveileder hos oss i vår bydel. Så får vi teste ut nå om den blir spesifikk nok til at den er nyttig, eller om vi har bruk for ulike handlingsveiledere per tjeneste. Men per i dag så er vi veldig fornøyde med at vi har fått vår ene felles handlingsveileder. Og da tenker jeg uro var en stor del av bidraget inn der for å gi oss det felles språket vi trengte for å få til det. Ja, og så var det her med de ulike nivåene i handlingsveilederen. Det er har vært ganske utfordrende, jeg vet ikke hva dere opplever, men det å finne ut av hva er nivå 0 og hva er nivå 1, og når er vi her og når er vi der, og spesielt kanskje mellom 0 og 1. Og det var utfordrende for oss også, men allikevel så tror jeg kanskje brikkene falt litt raskere på plass på grunn av at vi hadde jobbet med urosatsinger i flere år allerede. Vi hadde allerede et språk, som vi nevnte i sted, og et innhold da, i det som var nivå 0. Sånn at det å formidle ut hva er det handler om, det med at det faktisk også er en prosess. Før vi skal begynne å sette i gang noen tiltak, så er kanskje det aller viktigste arbeidet det som skjer i nivå 0. Og det falt veldig greit på plass med urosatsingen hos oss. Og så er jeg veldig opptatt av det med kompetanseheving innenfor nivå 0. Som det har vært nevnt av flere i dag, jeg tror dere proffa var inne på det, barneombudet nevnt fra de ekspertene, at hvem er det barn og unge har lyst til å snakke med
når det noe som vanskelig. Jeg spurte sønnen min nå, hvem det du vil snakke med hvis ikke du kunne snakke med mamma og pappa, og det var noe som var vanskelig? Unni vel? Og det læreren da. Jeg tror at den som nærmest ungene i enhver situasjon, den som best skikket til å snakke med dem. Men så det jo mange som opplever at det kanskje krevende. Det viser jo BTI-undersøkelsen. Mange synes at det vanskelig å snakke med barn og unge om vanskelige tema. Så da det jo viktig å ha et tilbud der de kan få hjelp til akkurat det. Og uro bidrar i stor grad til å gjøre ansatte tryggere på å snakke om det som vanskelig. Spesielt også, eller også med foreldre. Da. Så vi har tenkt uro inn som en kompetanseheving på nivå 0. Og når det gjelder BTI, så jo det mye struktur og systemer og verktøy. Og, det kanskje det som mest fremtredende i første omgang. Men jeg tenker at det så utrolig viktig å ivareta kulturen i det hele. Da. For verktøyet blir aldri bedre enn de som bruker det. Så bare innføre en stafettlogg og noen handlingsveiledere, da tror jeg vi mister mye mer på veien, så vi blir nødt til å få med oss kulturen. Og for oss så har det vært veldig håndfast med urosatsinga. Så nå har det blitt sånn hos oss at vi kan jo ikke snakke om BTI uten å snakke om uro, og omvendt. Det hører sammen. Og vi sier jo at på samme måten som vi har brannøvelse og HMS førstehjelpskurs, så øver vi oss på den vanskelige samtalen. Ja, og hvorfor trenger uro BTI? Vi har jobbet med urometoden siden 2009. Det var da i 2009 så kom Arnkjell fra Finland og hadde med seg et team og utdannet 35 urotrenere i vår bydel. Så det ble en sånn storstilt opplæring i denne metoden. Og det å holde på med en sånn satsing over så lang tid, det å holde det varmt, det har vært veldig krevende, og av og til har jeg lyst til å gi opp. Så jeg har kjent at det var noe som manglet, og så kommer BTI, og det tenker jeg bare passer sammen som hånd i hanske. Så gjennom arbeidet med BTI, det å få en handlingsveileder som viser hvordan man hjelper barnet, ungdommen, familien videre, etter en utforskning av uroen, det kjempeviktig. Og gjennom de handlingsveiledere nå, når vi utarbeidet det, det var jo, hvor mange sa du det var? 40? Ja, cirka 40. Ja. Det å delta i de prosessene, det å få snakke om vår praksis, hva betyr det hos oss? Vi jobber med uro, vi har metoden, men hva betyr det hos oss å ha et tidlig og åpent samarbeid inn i vår handlingsveileder? Hva betyr det å ikke gå bak ryggen til? Kan jeg da gå og snakke med en samarbeidspartner uten å gi beskjed til familien? Når er det greit? Hvor lenge skal jeg gå med uroen min før jeg går videre? Hvor mange beviser får jeg lov å samle? I urometoden så snakker man om at man skal ta det opp så tidlig som mulig. Før man har begynt å ha nok beviser. For man skal få til en tidlig dialog. Sånn at for oss så har vel også BTI har vært med på å sette en agenda for at vi kan se på vår praksis i bydelen. Hva betyr gode møter i vår bydel? Vårt tverrfaglige samarbeid. Det å koble på urospråket vårt. Det det vi har. Sånn at jeg opplever jo at ved å jobbe med BTI så har uro blitt en mye større del av vår satsing. Eller urosatsingen har blitt større gjennom BTI-arbeidet. Og bare lyst til å føye til at BTI-arbeidet har jo veldig synliggjort behovet for den kompetansen på nivå 0, som man før kanskje har sikkert alltid følt på det behovet, men nå ble det veldig tydelig. Vi må jo mestre nivå 0 før vi får gjort noe som helst. Så det har blitt stor pågang på urokursene. Ja, nå har vi venteliste. Jeg har lyst til å vise dere et av verktøyene våre på uro. Det er urosonene. Og urosonene det er en skala fra 1 til 7 som synliggjør grad av uro. Og uro, når man snakker om uro, så er det den magefølelsen. Det er et eller annet. Og når jeg i 1, da er jeg ikke urolig i det hele tatt. Når jeg i 7, da er jeg kjempeurolig. Og vi har en grov inndeling som går fra, vi snakker om liten uro, det er 1 til 3. Og så har vi gråsoneuro, som er 4 til 5.
og så har vi stor uro som 6-7. Og når jeg i liten uro, da kjenner jeg at mine egne ressurser strekker til, som hjelper. Jeg har en uro i forhold til for eksempel sønnen til Borgil. Men jeg snakker med Borgil og tenker at dette her vil løse seg, eller jeg starter med en samtale med Borgil. Men i det jeg kommer opp i 4 og 5, da kjenner jeg at mine ressurser som hjelper begynner å ta slutt. Jeg kjenner at her er det helt klart et behov for koordinering. Her er det kanskje flere tjenester inne, men ingen vet hvem som gjør hva. Og det skjer ingen endring. I disse 4, 5, her er det mange som blir utbrent. Man går og går, og det skjer ingenting. Så kommer man i stor uro, og da er det helt klart et behov for at her må det tilleggsressurser inn, her må det skje en endring, her er det fare for liv og helse. Det som er veldig viktig å presisere her, det at dette er en hjelp for meg. Den er en hjelp for den enkelte ansatte. I disse zonene skal man ikke putte inn familien, barnet, ungdommen. Her er det min uro. Og hvis jeg tenker i et tverrfaglig møte i bydelen vår, så kan alle de deltakerne sitte i forskjellige zoner. Jeg kan være i for eksempel zone 5. Jeg er kjempebekymret for denne gutten. Borgil. Hun jobber på familiesenteret. Hun har veiledning med familien, og hun er på en 2-år. Her går ting greit, og kanskje barnevernet er der. De er på en 3-år. Og man kan bevege seg opp og ned i det systemet, i de zonene. Så det handler om din egen bevissthet for at hvis jeg kommer opp i 4, oi, nå må jeg, hvem må jeg samarbeide med nå? Nå trenger jeg litt hjelp nå. Ja, at man må begynne å tenke tverrfaglig samarbeid da. Er det noen spørsmål til de zonene? Er det noe jeg har glemt å si? Jeg kan spørre deg om en ting, men det er jo lett å tenke at urosonene, og da linker vi det opp mot handlingsveileder. Ja. For sterk tiltro til egne muligheter, det høres ut som nivå 1. Der er vi på vårt eget tjenestested. Mens når uroen veks og vi må ha noen flere inne, da er vi på nivå 2, eventuelt 3. Kan man bruke det sånn, eller blir det for kategorisk? Det blir litt for kategorisk, og jeg skal si litt om dette på. Jeg skal ta det i forhold til handlingsveilederne. Jeg har bare lyst til å si, komme på en digresjon. Når vi holder urokurs, så den siste, et urokurs den går over 12 timer. Vi har fordelt det på 3 dager, og de har hjemmeoppgaver mellom disse samlingene. Og den siste dagen, da deler vi deltakerne inn i yrkesgrupper, sånn at hvis for eksempel barnevernstjenesten sitter for seg, skolen sitter for seg, barnehagen for seg, hjelpetjenester for seg, så får de oppgave. Gi eksempel på hva er liten uro for deg i jobben din. Gi eksempler på hva som er gråsoneuro for deg, og gi eksempler på hva som er stor uro. Jeg husker et av kursene jeg hadde i fjor, så satt det en fra barnevernstjenesten og en fra skolen. Og så kommer de og deler da eksemplene sine med hverandre etterpå. Og så sier jeg fra skolen, vet du hva? Det som er stor uro for meg, det er jo liten uro for deg i barnevernet. Åh, skikkelig irritert. Og så var det bare, men så fint, da må vi snakke sammen. Da må vi få tak på hva er det som bekymrer deg, hva er det du ser som ikke jeg ser. Sånn kan vi jobbe i bydelen vår og bli enda bedre på å snakke sammen og bruke de zonene aktivt. Kristiansand kommune har jobbet med uro. Når de fikk den treneropplæringen, så hadde de Agder forskningene, og alle de som gikk på kurset ble intervjuet. Og det som kom fram at de som jobber nær brukerne, nær barna, de får en mye sterkere uro enn de som jobber i hjelpetjenestene. Og man kalte de som jobber, altså lærere, førskolelærere og sånn, frontlinjefolket, de som står nær og får den sterke uroen. Og så, Borgil, så skal jeg svare deg litt på det som du stilte på i stad. Kan man tenke urosonene inn i vår handlingsveileder? Når vi begynte med det arbeidet med handlingsveilederen, tenkte vi, nivå 0, det er urometoden vår. Den putter min der. Ja, sånn er det.
Men så tenkte vi, jeg kan jo jobbe på nivå 1. Jeg kan jo fortsatt bli urolig. Jeg kan jobbe på nivå 2, hvor det flere tjenester inne. Der også kan det oppstå uro og bekymring. Det kan være bekymring i forhold til det tverrfaglige samarbeidet. Det kan være et... Det kan oppstå mange forskjellige uroer. Det kan oppstå nye uroer som man må ta. Så vi tenker egentlig at urometoden vår den kan brukes i alle nivåene. Både 0, 1, 2 og 3. Også når det gjelder begreper og sånn, da, så har man på nivå 0. Hvilket ord skal vi bruke? Vi har brukt uro. Jeg vet at det noen som har brukt undring. Og det har fått mange fine diskusjoner også i vår bydel, hvilket ord bruker vi. Men jeg tenker at i nivå 0 så kan jeg både være urolig, jeg kan være kjempebekymret, jeg kan være frustrert, jeg kan være nysgjerrig, jeg kan være undrende, jeg kan ha alle de følelsene ut fra hvilken situasjon jeg kom i. Men når man har lagt den følelsen, så er framgangsmåten det er å være nysgjerrig og undrende. Så urometoden har det at man skal være nysgjerrig og undrende i møte med den andre, og prøve å få til en dialog. Mm. Ja. Skal vi vise... Jeg har lagt... Som det her funker, da. Men vi har lagt inn handlingsveilederen vår. Vise litt hvordan blir uro synlig i handlingsveilederen helt konkret. Nå får dere vel ikke til å lese det som står, det blir vel for smått. Vet du om du har lyst til å si noe om Trina? Ja. Her er jo nivå 0. Dere kjenner jo til nivåene. Men da var det jo veldig viktig, det som Kristin var inne på, hva vil det si å ta opp tidlig? Uro oppstår. Hva vil det si å dele tidlig med den det gjelder? Er tidlig når er tidlig før man har nei, mistet litt tråd, så er den plakaten for det helt satt ut. Men vi ba om den. Takk skal du ha. Ja, hva vil det si å ta opp uroen tidlig? For noen var det tidlig når det var i nivå 1, ikke sant? Når vi har snakket litt med kollegaer, og vi har drøftet litt rundt omkring, og så synes vi at vi tar opp uroen tidlig med den det gjelder når vi har kommet til nivå 1 og bestemt oss allerede konkludert. Så det er kanskje en av de mest konkrete eksemplene på hvordan uro er synlig i vår handlingsveileder. Og i tillegg ligger alle verktøyene nedover i høyre kolonne her, sånn at det er lett tilgjengelig. Her har vi både urosonene som verktøy, og uroskjemaene som er nyttige verktøy i modellen. Nå er det bare et par minutter igjen. Hvis det er noen som har lyst til å spørre om noe, når dere lurer på, så er det bare å rekke opp hånda og spørre. Ja. Det ble spurt om samtykkeskjema, om vi har et felles samtykkeskjema. Det har vi, og det ligger i verktøykassa, som henger med på handlingsveilederen. Så der er det både samtykke til å dele informasjon med dem man velger å krysse av for, de tjenestene man velger ut, eller bare det å opprette stafettlogg i første omgang. Ja. Han lurer på hvor mye tid vi bruker til å lære folk opp i urometoden. Var det riktig? Ja. Et urokurs det består av 12 timers opplæring. Vi har fordelt det på 3 dager. Første dagen så har vi en 6 timers opplæring. Så er det ca. en måned mellom. Så får de en hjemmeoppgave hvor de skal ta tak i, tenke på ulike bekymringer de går og bærer på. Og ta det med seg. Så har vi en gang 2, da har vi 3 timers opplæring. Så har vi en måneds mellomrom igjen, hvor de skal ha en planlagt urosamtale. Og så har vi en 3 timers samling igjen. Så begynte jeg å tenke på den pyramiden din nå, da. For det, hva vil det si å ha fått opplæring og ha urometoden under huden? Det er kanskje 2 forskjellige ting. Men da er vi inne på det med at vi må øve. Og, ja, vet du om du vil si noe mer? Ja, for det kan jeg si at når vi har uroopplæring, så er det mye øvelser. Vi har mye rollespill. Vi tenker at det er opplæring i en handlingskompetanse og en verdikompetanse. Det er en metode, men det er like mye et holdningssett i møte med den andre.
Det ingen sånn si sånn og sånn, men vi har noen prinsipper for god kommunikasjon, og det noe med å øve seg. Så det veldig mye refleksjon, og vi snakker om langsomtid. Vi går fra klokketid til langsomtid, og det veldig krevende, men vi tenker at det har en effekt, det å øve seg på dette her. Så tenker jeg at gjennom, nå skal vi lage plan for implementering og vedlikehold, og da tenker jeg at det blir naturlig å legge inn uroøvelser i det, et slags årshjul, eller hvordan vi velger å gjøre det, som alle tjenestene skal jobbe med, sånn at det er en måte å holde vedlike. Da. Har du flere spørsmål? Ja. Jeg tenker litt på når dere får en uro, og dere snakker om stafettlogg, disse familiene som dere har en uro for, oppretter dere noen form for journal? Eller hvordan dokumenterer dere hvordan dere jobber videre med dette her? Ja, da er vi vel litt på BTI-området. Stafettloggen oppretter vi der vi anbefaler å opprette stafettloggen på nivå 1. Når man har vært gjennom en urosamtale, utforsket uroen, og man har blitt enig om at jo, her setter vi i gang noen tiltak, så tenker vi det naturlig å opprette en stafettlogg på det barnet. Presentere det som en god løsning og forklare familien hva det går ut på, og så opprettes det logg. For da har vi den oversikten over tiltakene vi blir enige om, uten at det er noe journalføring. Du nevnte at det var kø for å få kurs. Har dere en tanke om at alle skal få denne treningen og gjennomføre den 6+3+3-kurset? Ja, det har vi. Men vi ser at vi trenger flere trenere. Vi har hatt flere trenerkurs. Akkurat nå så har jeg permisjon i 40% av stillingen min til å jobbe RBUP. Og der holder vi trenerkurs, kursholderkurs. Vi skal til Kristiansand etter jul og holde nye kurs. Og så har vi tanke om å sette opp flere kurs. Men jeg ser i vår bydel at vi trenger helt til påfyll for nye trenere, for vi er det et, ja, vi må ha. Når jeg setter sammen trenerteam også, så setter de sammen tverrfaglig. Vi er tre som holder kurset sammen. Vi prøver å være dialogiske i måten vi holder kurset på, og vi har dialog med deltakerne. Så vi har hatt flere treneropplæringer. Vi hadde treneropplæring i 2009. Vi hadde treneropplæring i 2012. Vi hadde treneropplæring i 2015, og vi skal sette opp en ny nå. Så, og med BTI så er det en annen effekt. Vi har fått med oss skolene. Nå vil skolene også være med på uroopplæringen vår, og det takker de nei til tidligere. Da må man bare skyte inn at det er fordi Oslo kommune har en litt annerledes organisasjon, og skolene hører ikke inn under bydel, så det må vi bare invitere inn på samme måte som private barnehager. Men nå er de med. Det var et siste spørsmål, rekker vi det? Helt bakerst. De som er da urotrenere, hvor stor del av stillingen sin bruker de på det, og fra hvilke tjenester er de hentet? Ja, vi har trenere fra, når vi begynte med uro, så var det en satsing for barn og unge, men så fant vi ut at dette er en metode vi kan bruke i alle relasjoner. Så vi har trenere fra barnehage, vi har en trener fra skole, barnevernstjeneste, vi har trenere fra NAV, HR-avdelingen, politiet. Politiet er også med. Har jeg glemt noen? Bolig med bemanning har vi med. Så vi prøver å ja, få med oss flest mulig.